har dere sett når folk bruker den hashtaggen bra nok som du er? Bra nok som du er! Er ikke det en feil måte å gå gjennom livet på? Du står opp om morgenen, ser deg selv i speilet, og så tenker jepp, dette holder. Ingen rom for forbedring her er alt fint. Altså, jeg gjør ikke det. Jeg står opp om morgenen, ser meg selv i speilet, og tenker jepp, her er det nok å jobbe med. Altså, faen, så bra. Altså, jeg har jobbet i butikk, jeg vet hva slags dyr som finnes der ute, da. Som for eksempel de folka som har synlige rørleggersprekk stående. Ikke bra nok som de er, ikke sant? Det er ikke mye som skal til. Bare et belte rundt halsen over en bjelke, så